med Fossen Racing da. Og han leder sammenlagt. Så det blir spennende. Det er sånn... Riktig bra. Veldig bra. Helt til topps. Hva synes du om helga da? Ja, det har vært kjempe. Det er helt konge. Ja. Det er jo det jævligste du kan gjøre da. Det er å komme til Island og i hvert fall vinne i tillegg da. Nescup. Det er jo det høyeste vi kan gjøre innen formula. Så det var helt topp. Hva var nøkkelen til suksess? Nei, det er det teamet jeg har med meg. Og biler holder hele tiden. Det er bare små ting som vi reparerer på 2 minutter. Så kjempeartig bil å kjøre med. Ja. Så motorbyttet var det optimale. Så langt. Grattis da. Takk.